kjekt å være her i Ålesund med dere. Jeg må rett og slett si at jeg meget trøtt. Jeg står klokka 4 i dag for å komme her. Men Gud, så verdt det når jeg ser på dere. Jeg kjenner jeg gleder meg litt i dag, jeg. For det å lære noe, det synes jeg er veldig, veldig kjekt. Jeg regner med dere er fullt fast bestemt på at i dag så skal vi bruke mulighetene våre og knytte kontakter med alle disse flotte stedene som her i dag. Det skal i hvert fall jeg. Og jeg sa til min mor når jeg var 8 år at mamma, jeg har lyst til å bli sånn som Cindy Crawford. Og hun bare roer litt, Katrine. Det kan nok ta noe tid, men du får øve og øve. Så ble jeg da frøken Norge, og det var flott. Hvem er vakrest i landet her og sånn, og det var jo festlig. Og så var jeg videre til Miss World og fikk en fjerdeplass. Og det var jeg meget, meget stolt av. Men så begynte jeg å bli heldig, for det kom mange folk og ville ta i bruk meg til forskjellige ting. Og da tenkte jeg som så, hva gjør jeg med dette her? Skal jeg bare late som at jeg synes dette kjempekult og ikke gjøre noe mer med det, eller skal jeg virkelig gå inn for å lære litt om disse folkene som har lyst å bli kjent med meg? Og det gjorde jeg. Og det har gitt meg masse muligheter, nemlig. Det jeg må fortelle dere er faktisk ganske viktig. For hvis man bruker mulighetene sine rett, folkens, så har man kommet meget langt på vei.